Ok, vær så god. Hei, velkommen til Norge Rundt. Nei, dette. Bare si høyere, bare rop, ja. Rop høyere. Hei, og velkommen til Norge Rundt. Hei, velkommen til Norge Rundt. Og I dag vi I Ulsteinvik. Det kommer en bil. Hei, velkommen til Norge Rundt. Og I dag vi I Ulsteinvik. Og her vi masse båter, fint vær og fine biler. Det helt riktig, og I dag så vi blitt bedre kjent med plassen. Bli med da, for faen! Hei hei, og velkommen til Norge Rundt og Humor Nø. Vi på en fantastisk plass som heter Ulsteinvik, og når vi her I studioet vårt I Ulsteinvik, og man får den heimebane norsk filmseriefølelsen, så det akkurat som Mikael Ellingsen, eller Jon Carew da, så kan han liksom bare dukke opp I studio bak her. Altså helt uten advarsel, bare når som helst, bare komme gående inn I studio, at Jon Carew bare dukker som en surprise. Inn I studio. Hallo gutta, takk for forespørselen om å dukke opp bak ryggen til Morten. Veldig kult å bli spurt om å dra opp til Ulsteinvik for å dukke opp bak ryggen hans I studio. Bare litt døvt å dra helt opp til Ulsteinvik bare for å gjøre det, hæ? Kom igjen da gutta. Jeg har spilt for Vålerenga Rosenborg, Valencia, Roma, Lyon. Dere klarer bedre enn det her. Altså jeg liker det dere holder på med, finn på noe kulere så blir jeg med neste gang. Men jeg gadd ikke å bli med nå bare for å dukke opp bak ryggen hans I Ulsteinvik. Ok, jeg hører fra dere, vi snakkes. Det var en fantastisk hilsen vi fikk av Mikael Ellingsen, eller Jon Carew som han heter på ordentlig. Vi skal bli kjent med Ulsteinvik, og rette person for å starte med det, det deg, Martin Marki. Hva har du på tapetet? Jeg har gjort mye av det samme som jeg pleier å gjøre, ja. Det nemlig vise fram byen. Ja. Sant? Alle ting man kan oppleve, og det går unna, og så smakk og smakk og sånn. Men jeg bet meg merke I et visst lite område, 10 ja. Minutter utenfor byen. Oh, ja. Og det stedet heter Flø, ja, riktig. Og det var altså en perle av en ja. Plass. Uten å si for mye, så skulle du lage ting å gjøre I Ulsteinvik, ja. Men du endte oppe på plassen Flø. Ja, for Flø, det nydelig, altså. Vi tar en titt på Round and About in Ulsteinvik med Martin Marki. Yes, da var vi I Ulsteinvik. Ja, det flott by. Her mye kører, vet du. Så bare å holde det gående, så trykke til og kjøre på og trykke til og holde det gående. Da det bare spennende på seg sikkerhet her da, og kjøre på. Oi! Blåhus, vet du, der kan du shoppe litt klær og gjør, holde det gående. Og så det rett inn på Laila Tekstiler. Blir du hungrig, så det rett inn på Napoli Pizza. Det jo godt med å koke kaffe etter middag, vet du. Så det bort på Asian Shop, kjøper noe Asian-greier, noe mat og greier og holde det gående. Så det videre bort på kjøtt. Så det rett bort på bingo, bruker alle penger. Bare spille bort. Så bare kjøre og fyre og trykke til rett bort på Ulsteinvik Arena. Så det ute I Lyngen. Kjør deg på. Så det rett etter stranda. Der holder det gående. Og bare kjør. Så det bare å finne krittstein og tegne en kukk og holde det gående. Så det moro å prøve å hoppe fra stein til stein, vet du. Bare kjør på, kjør på, kjør på, trekker meg. Så det bare leke litt med bølgene. Bare kjør på. Trykker til, så finner du tang og tar det på huet og så lader du som du dame. Jeg er en dame. Så det av med buksa, vet du, og flasher litt I båten og kødde og trykker til og kjører på. Men så det bare å komme seg tilbake inn I min, vet du. Må kjøre på, kjøre på. Flaske litt I vannet, det artig. Og kikke på alle båten, vet du. Det litt moro da. For å komme opp og kikke på den der Varg stadion, vet du. Så det videre, så ned til vannet, vet du. Så det legger seg til og ser ut bare å holde på. Så videre inn på ferja, liten svel og kaffe og holde på, kjøre på, trykke der. Og kikke litt I byen, så det jo greit å få gjort litt andre ting. Og det bare å ta beina fatt og løpe på, kjør. Rett bort til stedet som heter Flø, det jeg aldri vært der før. Bare inn og kikke litt. Hva som skjer her? Er det noe kjør og trøkk og noe bai og hei og opplegg her, eller? Flø. Nydelig sted. Flø. Deilige Flø. Flø. Nydelig Flø. Deilig, vakre, nydelige Flø. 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 Flø.
er nå i Ulsteinvik, og på hvert stopp så har jeg hatt en liten programserie, en liten spalte som heter Karl Johan med Morten Ram. Vi gjør et lite unntak I dag, fordi Martin Marki, han viste meg et lite klipp fra heimebane, og jeg fikk litt grann av fyring. Se nå, hun står der og tenker, hva faen skjer nå? Nå det fullt av folk inne I klubbhuset her, og vi skal faen meg vise deg hvem som sjefen her. Ja, det sjukt. Hør nå. Jeg har hørt den før. Skåra 10 mål med pikken! Hvor fett ikke det? Altså, det ikke noe, det ikke noe vanskelig å skåre 10 mål med pikken. Å nei, det ikke vanskelig å skåre 10 mål med pikken? Det bare Lorry Gunnarsson som klarer det. Det en grunn til at jeg lagde låta. Det ikke bare Lorry Gunnarsson som klarer å skåre 10 mål med pikken. Jeg klarer å skåre 10 mål med pikken, jeg. Skal jeg vise deg, Martin? Hvordan du skåre 10 mål med pikken? Kreip ut! Lorry kreip ut! Skåra 1 010 000 mål med pikken! Sola skinner, og det en fantastisk dag I Ulsteinvik. Vi skal lære litt mer, for nå nemlig Bobby Binders på besøk. Det ikke det, Vegard? Nei, han ikke her I dag. Han I Stavanger og holder et kurs I kickflip. For små guttunger. Nei, du, nå det sånn at vi I Ulsteinvik så hadde vi trengt litt faktabasert opplegg for stedet. Men han har fast hver måned. Han har kickflip-kurs I Stavanger hver måned. Det fast. Det ja. Visste du. Ja, jeg visste faktisk ikke det. Men har vi noen annen mulighet til å få en som kan steppe inn I stedet for Bobby Binders, så vi kan få litt fakta akkurat nå i programmet? Nei. Du kan bare finne på noe annet hvis Bobby Binder skal på kickflip-kurs I Stavanger for små guttunger, eller hva han skal for noe. Da bare påfunn det også. Eller finn på noe annet, da. Per Passer, eller... Vidar Viskler. Vidar Viskler, eller noe sånt, da. Labidillennial. Labidillennial? Ja. Han engelskmann, eller? Ja. Yeah. Og hvor han nå? Hvor Labidillennial? Velkommen. Welcome, Labidillennial. Ja, Labidillennial. Hva du si nå om Ulsteinvik? Did you know that Ulsteinvik is 5 meters above sea level? And that means we could just round that puppy up to 6 meters above sea level. Maybe even 10. Get a bite of that, you knuckles. Wow, that was... Oh, det var overraskende bra. Ja, altså, Labidillennial, altså det jo... Linealen Labby jo helt på merke. Han litt mer sånn testosteronbasert og litt mer... Han som Bobby... Jeg har glemt navnet på Bobby Binders til og med. Nei, Daven, ja, det var overraskende. Det var dritkult det du lagde, Labidillen. Tusen hjertelig takk for at du kom. Da har vi kommet så langt I programmet at vi skal ha en avsluttende episode av Hulen. Det ikke vårt siste program, for vi skal til Råde I siste program, og det tror jeg kan bli griseknall. Men nå skal vi ha vår avsluttende episode av spenningsserien og storsatsningen Hulen. Og hva kan vi forvente oss, Vegard? Finner gutta Hulen? De finner han. Det kan jeg røpe av. Og serien som nå har investert så mye tid og tanker og følelser, de får nå en ordentlig payoff. Og hva skjer når de finner hulen? Da, det får du se. Åh! Hvilken type hule det? Hvordan reagerer de? Det får du se nå.
I og med at det en avsluttende episode I sesong 1, det ofte sånn at folk venter da, siden det har vært en såpass god og treffende serie, at man venter på sesong 2. Ja. Kan du si noe røpende om det? Ja, blir det en sesong 2? Nei. Da ser vi på avsluttende episode av Hulen. Her finale. Her the grand finale. Hulen. Lære av han, Bjørne. Men da må du følge han, ikke sant? Han har sin egen prosess, og det må også bli din. Det snart din tid. Sin egen prosess. Se så mye gul saft og loff jeg har. Vet du hvem som hadde satt pris på for det her? En flokk med rotter. Tror jeg hadde satt pris på det her. Ja, vil du finne noen rotter og gi det til dem? Har det vært fett å få dit til det gul saft og loff? Ok. Vegard, jeg så feil. Det var ikke en rotte, det var et stub. Der han. Det den. Her det jo rekkeverk også. Nei, det en tunnel, Bjørle. Ja, det en tunnel. Vi har funnet en tunnel. At jeg spiste så mye til frokost. Kan hende jeg ikke trenger å spise lunsj nå på grunn av det. Jeg har lyst til å spille fotball, men jeg får mett. Jeg sulten, jeg. Nei, det ikke. Herregud, nei, jeg spiste masse frokost. Jeg tenkte feil. Lurer på hvordan det går med den stamcelleforskningen. Hvor langt har de kommet nå, egentlig? Kan man stoppe alderingsprosessen nå? Håper de finner ut av det før jeg blir alt for gammel. Å være bittert og fylt for eksempel 80 når det kommer.
når man har kroppen til en 80-åring resten av livet. Mens de som da blir født etter at teknologien har kommet, de må da på en måte velge når de føler at de piker fysisk. Jeg tror jeg har valgt sånn 32, kanskje. Det er nok en bra alder. Hvis jeg skulle levd i flere hundre år, da hadde jeg nok prøvd å lære meg noe nytt. Nei, det hadde jeg nok ikke. Eller kanskje skating. Eller noe med mer fart og spenning, noen fallskjerm. Jeg liker egentlig ikke fart og spenning, jeg. Jeg er veldig glad i fart, men jeg er ikke så fan av spenning. Jeg liker høy, forutsigbar fart. Spenning er bare et sånt uromoment jeg helst vil slippe å forholde meg til. Hvis Bob for eksempel hadde vært 100% trygt, så hadde jeg nok likt det. Men jeg har sett videoer hvor det går gærent. Hvilket betyr at det er et spenningselement der. Og det vil ikke jeg være en del av. Jeg er egentlig litt kvalm, jeg. Vi har vært i Ulsteinvik, og Steine, hvordan har du hatt det hittil? Jo, jeg har hatt det bra. Ja. Det er litt spesielt å være tilbake her også. Jeg har jo en fortid i Ulsteinvik. Du har vært med i heimbane, og jeg har sett på heimbane, og jeg har sett deg. Du spilte resepsjonist. Resepsjonist er det, selvfølgelig. Og du har med deg en annen skuespiller fra heimbane. Hvordan er det dere kjenner hverandre? Jeg var på et slektstreff en gang, ja. Og da var det... Jeg hadde vel egentlig ikke... Ja, vi var de eneste unge, som, og da fant vi hverandre litt i det, ja. Og har holdt igjen kontakt etter det. Ja. Og så var det litt sånn at jeg fikk André med i heimbane. André spiller jo en større rolle som en av fotballspillerne på laget. Ja, en av de mindre fotballspillerne på laget. jo, men altså, det er jo en gjennomgangsfigur. Men nå er ikke André Sørum her som Otto som han er i serien. Han er her først og fremst som en kompis av meg. Det var ikke meningen at jeg skulle ta så mye plass. Jeg hadde tenkt at André skulle prate litt. Ja, men han er jo med. Han har jo vært med i låta. Hvilken er det? Var det det? Han har vært med i låta? Ja. Han er ikke med i låta. Vi skal høre på Steinars virale hit her fra Ulsteinvik. Og låta, den heter... Ha-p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 a-
nå gikk jeg over til Crazy Frog. Her er låta pow, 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 ring, ding, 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 av Steinar Klammen Hallert her I Ulsteinvik. Hva har hød, store skipsverft, annen industri og varg til felles? Alt I Ulsteinvik, og jeg har vært der før. I Ulsteinvik, I januar, som skuespillør. Her jeg, I full aksjon. Whoop, en gang den tal! Ring, ring, ring! Spilte mot John Carew. Vi fant ton og nå på hills. Fått mye ros for rollen min. Og jeg ble bedt om å melde meg inn I castingbyrå. Jeg ble kjent med John Carew. Daft Crazy Frog og Gangnam Style. Will you communicate by Ulsteinvik, Ulsteinvik, Ulsteinvik? This is Crazy Frog, Ulsteinvik, Ulsteinvik, Ulsteinvik. Whoop on Gangnam Style. Ya-cha-cha-cha-cho. What the fuck say? Wap-a-pap-a-pap-a-pap. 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 What the fuck say? Yeah?